I dag da var jeg i byen med Helle, og da så kjøpte vi noen greier. Jeg kjøpte denne buksa her på Big Book. Og så kjøpte vi Big Bite på Big Bite. Og så en sånn utrolig søt genser. Så det en sånn strekka ting på Veramoda, men her står det Only. Ja, altså, ja, så i går, da kjøpte jeg det smykket her på Cubus. Og noen øredobber, men de ligger hjemme. Ja, det var det. Ja. Så var det noe mer jeg kjøpte. To pakker med fissekremere på Big Book. Jeg fikk 2 for 19. Jeg trengte det, så ja. Ha det!